bare holder den sånn. Nå det sånn at på forelesninger så hater jeg liksom å skrive masse tekst om det der, og så stå og lese fra modulen, men vi bruker tid fornuftig, og så kan dere greie å lese selv, så tar jeg bare tak i den første. Ta tak i eget liv. Det blitt nevnt noe om det, ta tak i eget liv. Men det må forstås at hvordan folk har det når du et tidligere krimhule eller rushue, eller et soningshue, så det ikke bare det å komme i gang, det må jobbes med og motiveres. Det veldig, veldig viktig. Kunnskap og planlegge utdanning og yrkesrettet mulighet, at du har noe å jobbe med når du også kommer ut. Det fint og flott å jobbe på arbeidsstue, men gir det deg noe jobb ute når du kommer ut. Modul 2, altså sette opp en ansvarsgruppe med fremdrift. Og så alt dette her som jeg nevner her sånn, med bankkonto, ID, fastlege, NAV, oversikt, alle de tingene der sånn, det gjøres elektronisk i dag. Og det må læres opp. Man må finne en mulighet hvor man kan gi en sånn type opplæring. For det å mangle et språk, det gir utenforskap. Og så på modul 3 dette her med å få oversikt over økonomi og gjeld. Jeg dreit det der i alle år. Altså. Jeg hadde så mye gjeld, jeg spilte ingen rolle. Tok ikke tak i det hele tatt. Og så har det vært enkelte soner hvor jeg hadde lyst til å ta tak i det, men altså, det ble for mye. Det ble for mye. Jeg greide ikke å ta det inn over meg. Så jeg bare utsatte det, og bare hopet seg opp, så nå rentene mer enn den nilla jeg egentlig hadde i utgangspunktet. Og dette tar tid. Få oversikt over gjeld, skrive noen brev og sette på noen frimerker, det ikke gjort på et par måneder, som man i utgangspunktet tror vil gå ganske raskt. Det tar veldig lang tid. Det tar veldig lang tid. Nå har man muligheter. Wayback jo inne i alle fengslene med gjeldsrådgivning. Det tilbudet der som må prioriteres mye, mye mer. Det veldig viktig. Og så det selvfølgelig at dette her med bopel, leiekontrakt, og at man får dette her, at dette her trygt og sikkert, sånn at man har noe å gå til. Modul 5, arbeid, sysselsetting, skole, at man ansvarliggjøres med referat hele veien. Jeg nevner modul 60, en opplæring i ulike applikasjoner på mobil. For meg så har det vært, jeg har vært heldig for at jeg utadvendt. Jeg kom lett i kontakt med mennesker. Jeg fikk tak i teknisk personale som kunne gi meg læring for hvordan det jeg bruker. Jeg visste jo ikke hva app var jeg. Jeg var først når jeg satt i gruppeterapi på ILA, i ILA sine egne kognitive programmer, hvor jeg hørte at man betalte bussen med mobil. Og det ikke bare sånn det for meg. Jeg rimelig oppegående, men det der var helt nytt for meg. Betale det med mobil. Så opplæring i dette her, det tar ikke så lang tid, men det gjør en sånn selvtillit og trygghet at man med i samfunnet. Vi veldig opptatt av at de yngre barna som på barneskole, at de henger med på tekniske ting, oppfordrer foreldre til å følge med, slik at de også med. Men det gjelder det her også. Vi har fått et nytt teknisk språk inn i hverdagen. Det må implementeres også hos de innsatte. Ansvarsgruppemøter holdes rett før, under og etter. Nå man veldig flinke på det, men ansvarliggjør dette her. Og for meg så har jo det vært viktig, det som kommer på modul 8, at det jeg begynte med for 5 år siden, å planlegge å jobbe sammen med realiteten, det det jeg jobber med i dag. Akkurat det samme. Så jeg har vært veldig heldig. Jeg fikk muligheten både med en saftig risikovurdering, en god forberedelse med Rita Retretten, solide krav fra Ina Kristina, min forlovede, som ikke ville ha en som hadde de verdiene jeg hadde. Da var selvransakelsen i gang. Jeg hadde ikke fått til det alene. Hadde ikke hatt sjans. Og som jeg har snakket om, jeg hadde alle forutsetninger for å klare meg, og det holdt på noe gærent. Ina Kristina og jeg, vi hadde noen runder på det der om å ta kanskje bare sitte full tid ut. Det skal ikke være sånn. Så det var denne moduloppbyggingen. Min og Rita sin drøm hadde jo vært at hvis vi kunne fått dette her inn på agendaen til dere som jobber med løslatelse,
i ulike offentlige tjenesteytende service, så hadde det vært helt gull. Så det var det. Ja.